Opprinnelig var det en oase, men i de siste årene har den fungert som en av Nord-Europas største åpne narkotikascener. I sommer ropte naboene ut sin frustrasjon. Hva vil vi ha? Trygghet nå! Hva vil vi ha? Trygghet nå! Og i dag kom svaret fra politikerne. Nygårdsparken skal stenges for oppussing fra 1. juli neste år. Det vil jo få store konsekvenser og positive konsekvenser for nabolaget. For naboene ble dagens nyhet mottatt med forsiktig glede. Jeg veksler mellom en følelse av å ikke helt tro på at noe endelig skal skje, og en følelse av optimisme. Oppussingen av parken er et av flere grep som Bergen kommune nå tar i kampen mot rusen. Samtidig med stengingen åpnes to nye mottakssentre for rusavhengige. Det er spekulativt å legge ned parken samtidig som det åpner sånne såkalte MO-sentre, for de kan ikke dekke opp den funksjonen som man hadde i Nygårdsparken. Knudsen tror at stengingen av parken vil føre til at rusmiljøet sprer seg til flere steder i Bergen sentrum. Det er en illusjon å tro at de bare kan gå på MO-senter og få det bra der. De vil gå steder hvor de må drive med handel og praktisere sykdommen sin. Han får støtte av parkens brukere. Hver krok du finner en tørrplass, vil du finne en narkoman. Er det det vi vil? Uten å finne en egnet plass å gjøre av oss, så blir det ikke kvitt oss heller. Vi har en handlingsplan mot åpne rusene, som var behandlet og konkretisert i bystyret, som et helt bystyre støtter seg bak. Og der er det noen tiltak, blant annet de MO-senteret, mottak- og oppføringssenter, som vi nå har gått ut med to nye slike adresser. Det er ressurssenter, som har rehabiliteringstjeneste, som har spesialisthelsetjenesten inne, NAV, og vi har aktiviteter og arbeidstrening. Og det er et viktig ledd i den handlingsplanen mot åpne scener. Det andre, det er at vi har ansatt ruskoordinator, vi styrker bo-oppfølgingstjenestene og fremskaffer boliger. Og når vi nå gjør det, så har vi også sagt at 1. juli, da åpner vi de MO-senterene, da vil vi også ha et av de punkter som står på den planen som handler om å oppruste Nygårdsparken. Slik at planen i dag er ingen ny plan, men det er en plan som bystyret har stått bak, og som er mitt oppdrag som byrådet faktisk utfører. Mm. Og da er MO-senter og opprustning av Nygårdsparken en del av det arbeidet. Mm. Horn, dere i Venstre mener at byrådet gjør alt i feil rekkefølge. Forklar det litt. Jeg er jo enig med byråden i at det er bra at den handlingsplanen som ble vedtatt for 1,5 år siden endelig har begynt å røre på seg. Problemet her er, som du sier, det er rekkefølgen på ting. Hvis vi ser på de byene i Europa, som Zürich, som Frankfurt, som har klart å løse sine åpne russcener, de har tilsvarende parker som Bergen, så har de bygget opp en rusomsorg som inkluderer tilbud til alle ulike rusavhengige og hva til ting de trenger. Være det seg sprøyterom, heroinassistert behandling, lavterskel metadon og ikke minst en behandlingsgaranti at du får behandlingsplass med en gang. Dessverre så er denne handlingsplanen, og det har Venstre ment i 1,5 år, den er alt for svak. Den inkluderer mange gode tiltak, men ikke gode nok, flere nok tiltak til å, hva skal du si, bøte på de enorme utfordringene vi har. Og da er jeg redd for at dette her bare kommer til å føre til at Nygårdsparkmiljøet, som det blir sagt i innslaget her, vil spre seg til andre steder, og at vi ikke klarer å gjøre, hva skal du si, Bergen til en by fri for å åpne russcener, til det beste for de rusavhengige og beboerne. Mm. Men Horn, du har ment at litt av problemet det er at Ulstein her, som er fra KrF, og hans parti da, mener at det er mulig å få til et rusfritt samfunn. Fortell litt mer hva du mener. Ja, det er visjonen om det narkotikafrie samfunnet som KrF har stått for lenge. Det var jo grunnen til at man på 80-tallet ikke valgte å dele ut rene sprøyter. Det var grunnen til at man møtte langt ut på 90-tallet før LAR ble innført, og nå er visjonen om det narkotikafrie samfunnet. Det er det som står i veien for tiltak som sprøyterom, og i veien for tiltak som heroinassistert behandling. Så det høres veldig uskyldig ut å ha det som en visjon. Problemet er når visjonen står i veien for tiltak som i andre byer og andre land har hatt en helt annen realistisk tilnærming til et av egentlig verdenssamfunnets største problemer, nemlig narkotikautfordringen. Det må du få svar. Ja, det er jo ikke nytt at Venstre og hun ønsker sprøyterom og noen andre tiltak. Men tror dere på et rusfritt samfunn? Jeg vil i hvert fall si at det vi gjør nå,
tror ikke vi på en måte er løsningen på hele utfordringen rundt narkotika, heller ikke i Bergen. Men jeg tror at vi gjør det viktigste først. Vi snakker om boligfremskaffing, oppfølging i bolig, et samlet sett av virkemiddel. Og der er mottak- og oppfølgingssenter et utrolig viktig ledd. Og det har jo et samlet bystyre vært veldig tydelig på, og har vært etterspurt. Og når vi nå gjør det, så bør ikke det være noen overraskelse. Men tror dere i KrF på at man kan få et narkotikafritt samfunn? Jeg tror ikke at det vi gjør her vil være det som fjerner narkotikaen fra Bergen. Det er en stor by, og det vil være en utfordring og videre. Men jeg tror at vi kan være med å hjelpe noen, og vi ønsker også at noen kan få muligheten til å hjelpes ut av narkotika med utfordringen. Ulstein, har ikke Horne et godt poeng? Vil ikke narkotikamiljøet bare flytte seg fra Nygårdsparken til andre steder i sentrum? Vi har sett at det har skjedd i Oslo. Man gikk til aksjon mot Plata. Alt man oppnådde med det var at de narkomane flyttet seg til nedre del av Karl Johan, som nå er et svært belastet område. Jo, det er helt rett. Vi har allerede utfordringer i bydelene, andre plasser i byen. De erfaringene vi gjør oss fra utkontakten, og som politikerne bekrefter, er at antall rusavhengige i Nygårdsparken har gått ned. Kanskje halvert siden 2010. Men vi ser en enorm økning i selgere, og det har blitt både i volum og i aggressivitet og kriminalitet. Og det kan vi ikke sitte og se på. Der er mange, nå hadde vi naboer inne, og det, her skal ikke vi sette hverken naboer og andre grupper opp mot de som er rusavhengige. Men vi tror at å se de grepene i sammenheng kan være med å hjelpe. Horn, dette er jo en vakker park midt i hjertet av Bergen. Er det ikke helt feil at den skal på en måte okkuperes av narkomanen, sånn at ingen andre våger seg inn der omtrent? Absolutt, og derfor har jo også Venstre lagt frem sin rushandlingsplan for hvordan vi kan løse dette her. Men igjen, det er noe med rekkefølge på ting. Vi er nødt til å innføre de nødvendige tiltakene. Det må skje både i bystyret, men det må også skje på Stortinget. Når vi har fått det på plass, og det får tid til å fungere, så bør vi gå inn og rett og slett følge menneskene som oppholder seg på å bruke narkotika på offentlige områder, til de ulike tilbudene som passer best for den enkelte. Men vi er nødt til å gjøre ting i riktig rekkefølge. Vi er nødt til å begynne med helse- og sosialfaglige virkemidler som byrådet ikke ønsker å ta i bruk som sprøyterom. Deretter bør vi reagere om for de åpne rusene, for hvis vi gjør det i den rekkefølgen byrådet